Velkommen til historien om tyver som spiser epler. Det var to tyver som var opptatt av å ransake et hus, så de tok med seg alle gummistøvlene og de svarte klærne og overtylte hverandre til å ikke bli oppdaget. De hadde også hansker på seg slik at ingen kunne se fingeravtrykkene deres. De to unge tyvene tilbrukte flere dager med å nøye se på huset, og da de fant ut at huset var tomt for innbyggerne, hvisket den ene til den andre og sa, «Nå har vi sjansen, for de kommer ikke tilbake før sent på kvelden når vi er ferdige med arbeidet.» Den andre karen svarte, «Jeg har ikke noe imot å gå inn nå, men jeg er veldig sulten, så jeg har ikke smakt en matbit siden morgen til solnedgang for å dra.» Den første sa, «Ikke bekymre deg, vi spiser etter at vi er ferdige.» Så satte de kursen mot husveggen og lette etter et mørkt område slik at de kunne klatre opp veggen uten å bli oppdaget. De klarte faktisk å klatre over veggen og gå inn gjennom kjøkkenvinduet som huserne ved et uhull hadde etterlatt åpent. Inne fant de mye penger i skuffene, i tillegg til et stort gullkjede som moren tilsynelatende hadde gjemt for alle, ettersom hun hadde plassert det sammen med en av mobiltelefonene inne i skapet. Tyvene tok med seg mesteparten av verdisakene de fant inne i leiligheten og satte kursen mot kjøkkenet for å hoppe ut av vinduet de kom inn gjennom. Der kjente den sultne unge mannen sultkrampe i magen, og han sa til sin kollega, «Det kjøleskapet er sikkert fullt av all slags mat.» Så åpnet han kjøleskapet, og det var bare noen få epler i det, og han måtte ta av seg hanskene for å vaske og spise eplene. Da han var ferdig med å spise eplene, sa han sarkastisk til sin venn, «Vi er de mest respekterte tyvene i denne byen. Vi spiser også og legger restene i søpla uten å lage bråk.» Han kastet resten av eplet i kurven, og så gikk de ut av vinduet, sikre på at de ikke hadde etterlatt seg spor. Da eieren av huset kom tilbake, oppdaget han at huset hans var blitt ranet i hans fravær, og han ringte raskt politiet for å anmelde tyveriet. Da etterforskerne kom, forklarte de at tyvene tok seg inn gjennom kjøkkenvinduet, som var blitt stående åpent. Mens betjentene fortsatte arbeidet, la en av dem merke til noe merkelig, mangelen på hygiene på kjøkkenet. Han tilkalte hushjelpen og spurte henne, «Hvorfor ryddet du ikke kjøkkenet før du dro ut på den turen?» Faktisk beordret betjenten at alt innholdet i avfallskurven skulle tømmes og leveres til fingeravtrykkteamet, og timer senere mottok de fingeravtrykksrapporten. Han informerte dem om at fingeravtrykkene tilhørte en ung mann som nylig hadde blitt løslatt fra fengsel etter å ha blitt anklaget for flere tyverisaker. Kort tid senere arresterte politiet den unge mannen og hans kollega, og da de ble tatt inn til avhør, ba den unge mannen betjenten om å avsløre bevisene eller metoden som ble brukt til å arrestere dem. Offiseren svarte, «Du gjorde en enkel og banal feil, og tyver spiser ikke epler. Takk for at du så på. Vi håper du ikke glemmer å abonnere på kanalen vår og aktivere varsler.»